Hei så folkens, Lubrik her, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny episode med Survival Games. I dag er det fredag, så jeg har faktisk fått med meg besøk. Halla. Hallo. Hvem er du? Jeg er Fate of Pee Pee. Yes. Eller Jon, som folk kaller meg. Ja, du skal jo være pro i det her. Ja. hvor er du? Ok, du er der. Riktig. Jeg har et par boots til deg. Jeg tenker bare at det er å stikke av så lenge. Bare løpe så langt det går an. Jeg løper for hele livet. Har du en aning hvor vi går nå, egentlig? Nei, men jeg har sverd. Bare ett? Nei, to. Okay. Der og der. Oi. Nå får jeg Facebook-melding. Bling. Fantastisk. Er det en fyr her? Jeg tror ikke han har noe. Nei, jeg hadde ikke noe. Ah, ja. Ok, bare la oss gå videre. Der. Vi må ut av skogen her. Ja. Siden det her orker jeg ikke. Skal vi se. Synes han fyrer råg. Hvor? Åja. Jeg har ikke det. Jeg tror han gikk hit. Har du noe støff, tror du? Jeg vet ikke. Jeg får så bare et navn, men... Vi får nå bare se om vi finner noe. Ja, vi får bare gå her. De fleste går vel her. Der, vet du. Han har en øks. En treøks. GG da! Getting wrecked. Åh, kom igjen, kom igjen. Se på. Du vet ikke at vi kommer engang. Nei, han var sverd! Åh, nei! GG! Han hadde mat da. Ja, han hadde en sånn. Åh, nei, det kom ut helt til! Åh, men han har masse stuff. Nei, pass deg! Nei, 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 er det mulig? Nei, skal vi se om jeg klarer å ta han? Nei, dette går ikke, dette går ikke. Dette går ikke. Ah, hvor er han? Nei, hva er det som skjedde? Oh my god, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ah, han er sikkert super low, i og med at han løper. Han må jo være det. Ja. Kom igjen da, please. Please, ta time hoppen din, er litt dårlig, ja. Nordland. Ja! Oh my god, er det mulig? Der fikk jeg masse nice stuff, altså. Shit, shit. Men hvorfor måtte du dø? Da kom vi bare plutselig. Ja, han gjorde det. Ok. Jeg har... Åh, jeg mangler sticks, så kan jeg faktisk... Kanskje jeg skal ta meg en tur og se på de andre? Ja, du kan ta og spionere for meg. Da kan jo ikke jeg karte så godt, så det blir vanskelig... Nei, ja, det går bra. Oi, nå er jeg screwed. Mm. Bare gjem det opp i treet. Hvor er det jeg liksom skal gå hen? Jeg vet ikke, jeg får bare flyge rundt og se om jeg finner folk. Ja. Jeg må komme meg ut herfra, jeg rotet meg inn i treet her. Herregud. Skal vi se. Hallo! jeg må nesten bare hoppe. To stokker, hvis jeg... En gullerott. Å, det er en kylling! Åh, kylling! Ja, jeg fant Nemo. Kan du spise Nemo? Ja, jeg tror han er vanlig fisk. Ok. Hvis jeg... Det er noen 300 lokker unna deg. To stokker. Å, de timer. Jeg vet ikke, jeg synes han sprang etter hverandre. Å, så bra! Synes jeg. Du må spreng til... Eller... Nei, det er team. Da vi snakke også. Oi, men jeg klarer ikke å ta de... alene. Nei, begynner du å finne en annen fyr og teamet. Ja, ok. Ah! Ok, kebabmann. Han er team. Holy shit! Kommer flue her, altså. Ok. Det er en ny stykker igjen. Timan mister kebabmann. Ja, det er det jeg tenkte. Ja, synes jeg. Han har faktisk... Nei, ikke så mye stuff. Han hadde masse armor. Har han armor? Ja, litt sånn chain og leather. Ok, ja. Det er i hvert fall bedre enn ingenting, da. Ja. Men hvor er det han er den? Synes jeg, ok, det var faktisk ikke så veldig langt unna deg, tror jeg. Nubben er vi team. Ja! Ja! Kanskje skriv koordinatene igjen til han, eller? Nei, det tør jeg ikke. Nei, det kommer de andre.
Du skal ikke være så langt inn i veien, tror jeg. Jeg er jo ved det brua. Hvis du kan se koordinater, så kan jeg fortelle hvor han er. Så kan du begynne å gå litt mot han. Ja, jeg er på minus 1430. Ja, han er på x minus 1550. 1550, ok, så han ja. Må innover det. Og så er det set 500. 680. Okay. Mett i skogen. Ja, ok. Da løper jeg den veien. Ja. Skytter for det kommer noen folk. Ja. Midt inne i skogen. Hva er det han gjør der? Tror han at han finner godteri i skogen? Mm. Det går ikke. Det går ikke, altså. Skal vi se nå. Mm. Men, ja. Jeg er vel nærme han nå. Kan skrive for ham. Der er han. Han er faktisk i spawn, nesten. Hei. Vann han. Ja, ja, ja. Han bare, what? Hvordan fant han meg? Kanskje ja, han kan få gjøre en litt bedre jobb. Skal vi se. De andre to da. De er jeg spent på. Ja, de er helt utenfor kanten av kartet. De andre to teamene. Ja, men er resten av folkene team? Ja, skal vi se. Noob! Har du mat til meg? Takk. Da har vi en så alene. Han har faktisk ganske bra armor. Skal vi se. Han må vi ta. Ok, han er på minus 1545. Og så set minus 300. Ok. Han har chain chest plate. Oi, da fikk han iron leggings også. Oi, så han er jo nødt til å ta. Mm. Han trenger nok. Kom! Vi har dårlig tid! 1v1 at spawn. Ok. Not gonna happen! Her er vi så feige som overhovedet mulig. Det går ikke an å være noe annet. Nei. Det er survival games, det er på liv og død. Mm. Så her er det ikke noe... det er ikke noen venner her til siden og slutt, sist. Det er en fyr til venstre, takk. Hvis du går bak, på andre siden av sjøen der. Der, ja. Han har legs til deg. Det har han. Legs! Awesome! Og den andre er rett over bakken, kan jeg si. Den veien du holdt på å gå. Den der? Rett frem. Litt venstre. Venstre, rett frem. Sånn? Ja, rett frem. Eller, skal vi se. Litt mer til venstre, tror jeg. Ok. Nå er vi på jakt her. Ja. Å, du må enda mer til venstre. Han gikk... Du kan nesten se han nå. Hvis du ser kort av det. Jeg spiser sånn at jeg er klar. Ja. Ah! Nå er jeg spent. Intens. Ja. Oi, du må helt til venstre. Sånn 90 grader til venstre, tror jeg. Denne veien? Enda mer til venstre. 90 grader til venstre. Og jeg er tilbake igjen, da? Ja, sånn. Ja. Ah! Tror jeg. Ja. Nå har jeg mistet han i rullet. Han er nesten tilbake der dere drepte han andre fyr nå. Ok. Han gikk rundt, han gikk motsatt vei. Ja, vi har gått i ring. Ja. Ok, skal vi se. Men han, kebabmannen, han ble borte, synes jeg. Men jeg mistet deg! Ah! Ja, ja. Vet du, han kan kanskje nesten se hverandre nå. Tror jeg. Synes jeg. Kort av deg. Åh, det mappet her er så stort. Ja, det er... Nå er jeg her hvor vi drepte han. Stå i ro nå, skal vi se. Ok, han gikk ned, rett, ned til havet, liksom. Det store havet. Her sånn? Brua. Ja. Over brua? Ja. Jeg sjekket det siste, gikk han rett over brua der. Skal vi se. Vi er intens NV1, da. Det blir en intens NV1? Ja. Ah, det tar vi sjansen på. Ja. Ok, han er i borgen der, rett frem. Nei! Nei, er det mulig? Ja. Han er i borgen rett frem der. Ja, ok. Men snart ser han. Å, det er enda fyr der! Inni til høyre der. Inni til høyre der. Han skifter litt der. Og der, ja. Han ser ut som en kylling. Han er en kylling. Oi, han er iron. Å, nei! Ah, nei! Er det mulig?
Og jeg lurer på hvor mye liv han hadde igjen. Men, det betyr ingenting. Vi tar en ny runde, så da ses vi da, folkens. Yes, da er vi tilbake igjen. Eske 7. Her skal det gå litt bedre, vel? Ja, det får vi opp. Åh, masse armor. Nei, jeg fikk ingenting. Bare gå rett til brua, eller? Ja, ok, jeg kommer. Jeg kommer ASAP. Ok, han bare springer litt i vil. Får vi igjen. Ja. Gjøra. Gjøra. Tiffany Sherman kommer. Gå fort. Skal vi slå henne til døden? Ja, okay, gjør det. Og litt svært. Oh, svært. Tiffany, du skal bort. Sorry, Tiffany. Pust. Ja, svært til deg. Nei, nå tar vi. Yeah. Og der er en til. Og fler. Jeg svært til deg. Her. Ah! Han har jo bra rustning, jo. Ja, nice. Og der er han tullingen der. Jeg løper den, da. Løper og chaser den. Her er chestplate. Har du det? Oi, min chestplate. Oh my god. Du skal dø. Dø. Ja. Suicide, please. Ja da. Lord. Ups, jeg glider opp. Her. Hvis jeg. Dø. Ja. Åh, oh, shit! Wow! Åh, oh, heks! Så heksen her! Er han heks? Ja. Det er også her. Han slo oss begge samtidig. Oi. Hvor kan da? Wow. Han hadde ikke så mye bra stuff. Fiskes da. Skal vi fiske litt? Fisk. Fisk oss til seier! Ja. Men du. Ja. Ta denne. Herlig. Herlig. Herlig, brorsan. Den her. Er det tiertors her? Ja, der. Jeg tok begge. Skal du ha en av dem? Det her var det... Har du en iron, forresten? Jeg har en iron og ingot. Har du sticks? Nei. Ok, du kan samle på den her. Her. Men, det er masse kister her, da. Ja. Så det er vel kanskje sticks i nærheten? Jeg har funnet legs. Skal vi se. Skal vi se. Nei, det var bue da. Boom. Jeg har fire piler og bue, så. Og jeg tar en del. To piler hver. Ja, nice. Skill shots. Ja. Men da er det egentlig bare å begynne å ta veien tilbake igjen da. Ja, ok. Det er ikke noe mer her å gjøre. Men minner det er noe skister. Nå har jeg drept alle. Ja, nå er vi rimelig good to go. Vi trenger bare sticks. Det er vel kanskje noen sticks oppi huset her? Parkurere oss opp dit, da. Ja, nå husker jeg ikke helt veien, men... Tror du det er en stig jeg har borte? Ja, det tror jeg også. Der ble det kokt biff og cookie. Du fant ikke sticks? Nei. Opp her. Opp her, skal vi se. Åja, det er det her, ja. Men det er ikke noe stress. Skal ikke være stress. Skal vi se. Kan han klare det? Ja da. Oh yeah. Jeg er for pro. Men hva er det man gjør her oppe? Nei, det er egentlig bare leit i alle de her. Jeg tror det er bare noen som er ekte, kan vi si. Ekte skiss. Ok. Riktig. Ja, da starter jeg her borte. Ah, det er jo ingen. Der var den. Nei, det var ikke noe sticks. Nei. Men, hva er det oppå der for noe? Hæ? Er det her noe sånn parkureringsgreier? Jeg vet ikke, faktisk. Det er litt. Går det an å hoppe der? Ja, siden altså greia er at det går an å hoppe oppå der. Nei, jeg vet ikke. Nei. Vi får slutte å bruke tid på dette, siden dette er bare tull. Vi får gå og ta og pune noen noobs. Jeg skal bare spise meg mett og god. Sånn, da er jeg klar. Vi vinner det her. Ja, det gjør vi. Ja, vi vinner det her. Åh, skal vi se. Vi trenger sticks. Da får vi crafte iron sword. Og så er det GG. Da er det GG. Kan vise deg hemmelighet hvis den ikke er tatt.
For jeg vet om det er en sånn pinne som er gjemt i en sånn furnace der borte. Ok, ja. Kalles hotdog. Eller, jeg tror den heter hotdog. Ja, ok. Hotdog. Mm. Er det en hemmelighet? Ja. Du må ikke si noe. Nei, jeg skal ikke. Rett frem her. Her? Mm, så ser du der, hva jeg skal kalle det? Pølsebua, kanskje? Den der? Se der, ja. Så kan du lete i furnacen der. Der er en pinne som heter hotdog, ja. Ja. Og så er det brød. Mhm. Det visste jeg ikke, men det er nice. GG! GG! Åh, nice. Kanskje noen... Det kan ikke gå galt. Nei, nei, nei. Men kanskje noen har glemt å ta stuff fra starten her? Du kan sjekke ut. Pumpkin pie... Jeg går rundt deg. Nei. Nei. Det er så dårlig ut, Kit. Skal vi bare lete etter folk, da? Ja, vi får vel egentlig bare gjøre det. Hvor da? Pariserhjulet? Ja, ok. Kan stikke dit. Bare kjøre over deg. Ja, det, de er trygge nå. Nei! Åh, den bugget seg på starten. Det er så kjedelig det, når den bugger. Mm. Skal vi se. Det må jo være noen her nede. Lag ikke til Iron Sword nå. My god. Det er den her inne, Crafty Table, tror jeg. Ja, ok. Herregud, er det mulig å være så noob? Noob. Ja. Der. Åh, shit, det er to folk her. Ja, jeg rekker det. Ok, jeg holder munnen. Jeg vet ikke om det er to team. Da sprang du unna. Det går bra. La oss ta dem. Chase dem. Vi chase. Ok. Jeg gikk opp trappa der. Skal vi ta han? Ja. Jeg ser ikke noen andre. Jeg ser noen navn. Åh, skal bare jump. Åh, han kommer, han kommer! Nei! No! F! Det. Ust. Oi. Du skal dø. Sono the gamer. Oi. Ja. Kom igjen. Kom igjen. Da har du han. Det er så close. Det er så close. Kom igjen. Åh. Kom igjen nå! Ust. Hvorfor gjør han det her? Nå er det han. Ja! Åh! Du! Nå har vi han. Der. Bam! Nei! Ja da. Woohoo! Woohoo! Skal vi se. Åh, var det noen oppå der? Åh, tenk om jeg tar sånn bueshot ned der. Ja, bare bam! Skal vi se, jeg har egentlig ikke noe sånn der super important stuffs. Nei. Kan du prøve å finne andre fyren? Åh, her er det fyren! Åh, da blir det deathmatch! Ta med fisten. Eller med biffen. Stakkars Blaze 1969, da. Oi! Der fikk jeg skikkelig blitt. Oi, stakar! Sorry. Han skulle sikkert skrive noe til oss. Ja. Han var sånn, nei, ikke drep! Ikke drep my team, please! Bror! Har du en iron? Jeg har ikke en iron. Fikk fan igjen hos denne fyren. Øy, meg. 50 sekunder. Ja, er du klar? Det er jo bare 3 igjen. Ja. Det er vi mot denne fyren. Ja. Da kan jo ikke gå galt. Da kan jo ikke gå galt. Nei, jeg kan ikke det. Åh, nei, jeg gleder meg. Vi må jo ta en ordentlig brødbattle. Ja. Vi dreper han ene først, og så blir det brødbattle. Har du brød, da? Jeg har masse brød. Det var jo der før den dagen. Så det kan bli spennende. Jeg gleder meg til det. Åh, det er lenge siden jeg har vunnet så veldig gøy, så jeg har allerede tatt seieren, jeg nå vet. Pro brødbattle. Ja. Kan ikke gå galt. Sånn, da er det egentlig bare å løpe på han. Stakkarslige karen. Brenny!
Hva er det du gjør? Oi, han har diamantsverd! Shit! Han kan, hvis han spiller deg riktig, så kan han jo ta oss. Aldri! Jeg burde egentlig spist det før jeg begynte å løpe etter han her. Der, ja. Så jeg spist det. GG! Var det du eller jeg som fikk kille? Ja, det var jeg. Ok, brød. Brød battle. Brød battle. Er du healet? Nei! Du! Hva da? Hellige fisk. Ah, den hellige fisk! Til alle som har sett på livestreamen. Ah. Ja. Skal vi ta av amoren? Ja, det må vi gjøre. Ok. Sånn. Ok, er du klar? Vi må gå litt vekk. Ja. Gjør det rotet. Skal vi slå med brød? Eller fisk? Vi tar fisk. Fisk. Ok, er du klar? Ja. Wish me luck. Bare fisk, og det er ikke lov til å løpe vekk. Vi er nødt til å slå til en eller annen dør. Ok? Ok. Yes. 1, 2, 3. Ah! Det verste er at jeg tror du tar meg. Ah! Nei! Ai, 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 ai! Ja, ja, kom igjen! Please, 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 please! Ja! Ah, jeg vant! Jeg vant! Jeg hadde 2,5 hjerte igjen. Oh my god! Det var close! Ah, det er så morsomt når man gjør det sånn. Men uansett, folkens, tusen takk for at du så på. Husk å trykke tommel opp. Husk å sjekke ut kanalen til Jon. Link er nede i beskrivelsen. Ligger sånn fin link der, så da kan dere trykke og abonnere på kanalen hans. Kanalen hans er for så vidt ganske ny. Jeg vet ikke helt... Du drev en kanal før, og så har det skjedd et eller annet. Og så bare lagde en ny en for seg selv. Det vil jeg alltid anbefale folk, å bare kose seg alene på en kanal. Det er alltid kos, sånn som jeg har gjort det. Men uansett, jeg vet ikke hvor mange videoer det er der nå, men du lovte i hvert fall å få opp en video. Så da får du sjekke ut den, folkens. Husk å trykke tommel opp på videoen hans også. Abonner og alt det der. Og gjør det gjerne hos meg også, hvis du ikke har gjort det. Så snakkes vi, folkens. Yes. Ha det bra. Takk for at du ble med, Jon. Yes. Ha det, folkens.